Og vi har prøvd å gjøre det litt hjemmekoselig her. Så da har vi for eksempel poterommet da. Det tomt akkurat nå, men her har vi dekorert med litt poter og sånn da. Det står klart til å ta, imot nå. På andre siden så har vi det vi kaller for det lille rommet. Og på denne siden så kan jo alle pusene gå ut, så de som blir sittende her over lengre tid, de får alltid et rom på denne siden, så de kan bevege seg ut i luftegårdene. Komme seg ut litt. Det er mange blir veldig positivt overrasket når de kommer hit, for de har en sånn oppfatning at, pusene her sitter i små bur, så de synes det er veldig koselig når det er liksom romslig, gode rom med hylle og gøye farger og, utegård i det. Så, og det synes de vi også er koselig. Her satt en ørjan, han har spasert ut, så jeg på. Vi må se hva. Sånn en historie med han, så jeg på. Stakka her var visst eier blitt arrestert da. Ja. Eier arrestert, katten ble gående alene. Ja. Nei, så det er jo mange, mange skjebne her, ja, det er det på. I og med at vi ikke har noe statsstøtte eller noe, så må vi jo hele tiden tenke et kostnadsspørsmål. Alt her av teppe og håndkle kommer fra private som folk har hatt med seg, og dette har ikke jeg bruk for lenger, trenger dere det. Så det er jo utrolig, utrolig flott altså. Nå er vi jo utrolig heldige og har fått veldig mye datovare, utstyr og ting fra, lokale butikker og sånn, som på en måte ser at fôr begynner å gå ut på dato, så ringer de oss i stedet for å kaste. Og det setter vi utrolig stor pris på. Det gjør jo at vi kan holde budsjettet vårt nede på, utgifter til fôr og sånn. 4, 5, 6 rom. Vi har vel plass til en sånn, holdt på å si, maks 4-5 per rom. Mens med kattungene så er det litt mer sånn, de er ofte raskt ute, og de som på kattungerommet har det noen ganger vært sånn opp mot kanskje 15, ja, 10-15, altså, for de er jo ikke sånn, de kommer jo gjerne en søskenflokk da. På, men vi har, regler på det, jeg holdt på å si, det er... Det er dyrlegen vår som bestemmer litt antall katt per kvadrat, og, for det er klart, når en gang du begynner å samle dyr, så begynner du også å samle sykdommer. Så, vi kan liksom ikke ha for mange, og vi må være litt forsiktige. Som jeg sier, de sitter ikke i karantene her. De har gått gjennom en karantenetid før de kommer opp til huset her. Så her skal det være friske dyr som bor der.